Hei, jeg heter Morten Olsen. Jeg er overlege her ved Bærum DPS sitt akutteam. Grunnen til at jeg trives så godt i den jobben her i akutteamet, som jeg faktisk gjør, det er at jeg jobber i et fantastisk team med masse positive mennesker. Det gjør at jeg får energi og gleder meg faktisk til å gå på jobb hver dag, og det er et privilegium man ikke kan ta for gitt. I denne jobben så er teamsamarbeid helt sentralt. Vi deler på oppgaver, vi har ansvar overfor hverandre, vi har likevel en stor porsjon med humor som gjør at vi har det bra. Noe av det fine med å jobbe i akutteamet er bredden. Vi gjør mange ulike oppgaver, som for eksempel å dra på tilsyn på sykehuset, vi har folk til vurdering her, vi drar på hjemmebesøk. Det hender til og med at vi drar til utlandet og henter hjem folk, bare sånn for å nevne noe. Nå trenger vi ny overlege. Og vi prøver å rekruttere deg til oppgaven.